er vi på langfredag. Altså, det er ikke langfredag, men vi låter som det er langfredag. Vi skal grille. Og brenne opp noen kvist til samme slengen. Så jeg skal pakke sekken min, rett og slett. Jeg er i dag ute etter et ord som vi forbinder med matvare. Næringsmiddel. Ganske vanlig sånn på påsketur da. Men jeg skal uansett da pakke sekken min. Jeg må ha med kniv, for jeg må lage meg sånne pølsepinner. For de har vi lagt at opp av naivagen her i hytta mi, og de bygger vi til å gå nå, for det er så bløtt. Så det må jeg ha med. Det er gamle gummisekken å ta med traktoren forresten. Så har jeg meg lommelykt, for vi skal ut og gå ganske sent. Det blir antageligvis mørkt når vi skal få hjemme. Så da må jeg ha med lommelykt. Stiller alltid brett. Sånn. Så må vi ha med ketchup. Det er valgfritt det, men vi vil ha det. Og så skal vi ha med fancy, han påstår noe fancy da. Han jeg bor med. Pølsesennep. Ja, gaus. Så må man bli med. Han er ganske god, veldig søt. God. Så er det pølsebrød, selvfølgelig. Sponsor, nei det er ikke det. Det er kjøpt selv. Alt er kjøpt selv. Og til slutt, men ikke minst, pølser. Type grill. Så du må være med. Så må vi pakke da. Så vi må begynne å gå. Nå har jeg fått på sekken. Han skal være med. Han har traktor nå. Men vi må late som da. Ja. Så skal han få se litt mens vi går nedover etterpå. Så husk på løsningen av ord vi har pekt oss i dag. Det er matvare, næringsmiddel, som er vanlig å ha med seg på tur i påsken. Ja, lykke til. Da har vinden løyet. Da kan vi begynne å gå. Så vi får fyrt opp noe kvist og grille. Pølsepinne. Litt så verst. Nei, stund til at jeg kan grille ut noe her da. Og her må rett og slett bare smøre seg med tålmodighet. Sitt da. Å, vent. Men jeg er godt glad, ja, så det er ikke noe problem. Men husk på. Matvare. Greit å ha med på tur. God påske.